Brann 6 poäng bak Bodø/Glimt I det kampen starter. Så får vi se om de kan spise sig in på laget de nyligen spilte 2-2 mot. Imponerende første omgang da av Brann I Bodø. Her vinner Blomberg den første duellen. Kommer seg inn for 16 og skyter returen. Oi, oi, Brann! Nesten med en gang. Sterkt gjort av Blomberg å vinne den første duellen mot solide Moen Foss. Og så det et godt skudd også. Vanskelig for Keto å holde den. Gir en retur rett ut I feltet. Og Wassberg nære på å få en fin, fin start for Brann. Heggebø som sitter på benken, skåret I begge oppgjørene. Blomberg. Han prøver skuddet her fra 16. Og det ligger utenfor. Ottosson misfornøyd med at ingen har stoppet han. Det støter I Ole Didrik Blomberg som får lov å føre ballen 10 meter før han lader skudd fra en god posisjon. Bård finner flink til å tro bakom det jo at... Ja, fint oppspill fra Palsen Knudsen til Rasmussen. Slipper videre til Horn Myhre. Ut til Wolfe. Dette bra angrepsspill av Brann. Her, Wassberg. Bornmyre. Wolfe, innlegget kommer nå. Gjør det der, og så det Rasmussen I toppen. Bra innlegg av Wolfe, men det kommer som sagt inn med lite kraft, og det tøft å få en god avslutning der I duellen med Moen Foss. Rasmussen god I lufta. Fantastisk timing, bra spenst. Wassberg. Sandefjord hurtig tilbake. Corner motsatt denne. Ja, han hadde nettopp, nesten oppe det gule idet han løp ved siden av Dunsby I sted. Dette kan bli farlig. Wolfe gjennom til Finne. Og her da! Litt for upresist. Crone. Igjen avslutning over. Og igjen så det I dette rommet da, hvor bekken har tatt sin tur ut. Stopperne kommer litt på etterskudd. Fin skuddmulighet her da, for Crone velger å ta et touch, og det helt greit. Får 10 plass til å gjøre akkurat det, men avslutningen den for svak, og igjen så Bård Finne på et av disse løpene sine som vanskelig å plukke opp. Og Brann har vært det beste lag. Ja, sier Aslam I dette øyeblikk. Det har stått opp bra bak der, Tøye og Moen Foss. Brann mangler den siste finessen for å ta ledelsen I en kamp de har dominert. De har forsvart seg godt. Men spørsmålet om de klarer å stå imot 9.45 hvis Brann dominerer like mye banespillet som de gjorde I første omgang. Wassberg, fint. Blomberg, skuddet mot nærmeste stolpe. Der Keto. Finner du åpningen her, Jesper? Ja, Blomberg har et godt skudd. Vi så også det tidlig I kampen hvor det var Wassberg som var fremme på returen. Frispark og gult kort imot Bikoro. Det et nøkkeløyeblikk I kampen. Rasmussen prøver å vri tilbake. Rasmussen vender opp. Men Heggebø han gir laget mer fysikk og styrke I boksen, og det trengs nok siste 20 minutter. Skåret mot Stabæk I cup-semifinalen. Federico Bikoro, som har det gule kortet. Og som har løpt og løpt og forsvart seg godt han også. Har vært hjemmeoppgjøret mot Tromsø. Her da, der kommer Heggebø! Gjenkjenner vi fra Brann når de gode. Fra bekk til bekk. Her Bård Finne litt plass, men... Det meste fra ham har blitt blokkert eller gått utenfor over I kveld. Ja, det masterklass I forsvarsspill hvis Sandefjord klarer å komme herfra med 0-0. Her kan det bli farlig. Alseid har plass. Kan utfordre Pallesen. Drar seg inn, og det brukbar avslutning. Men Dyngland ligger og venter på den. Dennis Borg så har de kontringstyrke I laget sitt, men de har ikke evnet å få på noen gode kontringer I denne kampen.
Det har sett ut som at Sandefjord skal kunne spille til i morgen uten å skape sjanser og score, for det har ikke vært noen store muligheter de har skapt. Lisa Mørk også da tilbake og legger seg på venstre siden. Så finner han ballen tilbake. Her kan Brann skape noe helt på tappen. Det trapp der inne, det mange spillere. Skuddet treffer Monfoss. Og så da kan åpningen komme. Der kom det til et langskudd, Jesper. Rundt Tveter får ikke ballen unna. Og der sier Aslan at denne kampen over. Se på Sandefjord-spillerne.